Ja, alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Det er Martin her, og vi er igjen i byen under havet, eller kanskje ikke akkurat en by, men vi kaller det en by. Ja, for det er flere folk som skal bo her. Så hva skjer? Det er helt mørkt inni her nå, så vi flyger opp. Det er helt mørkt. Hvis jeg trykker på noen spaker her, så blir det lys. Jeg har satt opp til redstone-systemet mitt. Det er ikke verdens beste redstone-system, men det fungerer. Det er det viktigste for meg. Så hvis jeg slår bort her, så hopper vi ned. Sånn, vart det. Det er litt rotat, men det er ingen som skal ned i hele land. Ingen som skal ned i hele land. Jeg fikk til og med å lage redstone-signal nedover trappa. Så jeg er fornøyd. Jeg er veldig fornøyd. Så det er det jeg er glad for. Det tok litt å se, for jeg har ikke helt tatt skjønt hvordan vi satte sammen. Derfor redstone, det er ikke verdens beste ting. Men det er noe helt lys. Så hva skjer? Jeg har bygd meg litt ned her. Derfor jeg skal fortsatt litt lenger ned på navsiden. Jeg har funnet ut at portalene skal ikke stå der. Vi skal bygge et portalrom, en plass. Rommet her skal fortsatt litt bort. Og så litt bort, og så blir det et firkantet rom der. Jeg har funnet ut at jeg bygger firkantet rom fra nå av den enkle grunnen at vi trenger ikke å stå der mer. De skal ikke stå der mer, forresten. Sånn. Der skal det være åpent. Her også. Skal det være åpent. Sånn. Sånn, ja. Da var det på plass. Så det vi skal gjøre nå, det er at jeg skal 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Den her, inni her så er det 1, 2, 3, 4 brett. Sånn, og så hvis jeg tar det nedover sånn nå. Så det er 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, det er traffa. Det er nice. Sånn. Jeg skal ha ta glowstone min. Det er kanskje mulighet til at dere ser meg. Jeg håper at jeg får til en redigering her. Hvis ikke sånn, serien er veldig bortkastet. Sånn. Sånn, så ta. Og så bare bygger vi opp her. Har jeg noen plan på hvordan rommene skal se ut? Nei. Har jeg noen plan i det hele tatt på hvordan det kommer til å bli? Nei. Bygge bare for bare for å bygge? Ja. Så, vi forsøker hvordan det blir. Jeg fant ut at jeg måtte bygge noe nytt som jeg aldri har gjort i Minecraft før. Og by under havet. Det har jeg aldri gjort før, så da fant jeg ut at det er like greit å bare prøve seg på det. Og det er artig, og du har mye mer muligheter. Du slapper å bry deg altså veldig masse om detaljer på utsida. Bare bitte lite grann, sånn som det jeg gjør nå. Det er ikke alt for masse detaljer, men det er nok. Så at folk ser hva jeg prøver meg på. Jeg må dit, og så dit. Og så må jeg ha tatt da. Det er du som stopper meg, ja. Sånn. Der, da har vi fått den på plass. Da må vi... Ja, hvorfor kan jeg ikke bare sette opp den her? Jeg må ha en ting som stopper vattnet fra å komme inn når jeg tømmer etter rommet her nå. Jeg må komme på innsida også. Sånn. Opp, opp, opp. Opp, opp, opp. Da skal det ikke komme vattnet på plass. Da skal jeg ha sponge. Da, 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 da. Da. Da var jeg plutselig luft inn her, og så kan vi ta da, og så kan vi ta da, og så da, og så da, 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 og da.
Så slå bort det, og så kan jeg... Gjøre sånn. Det som er greia her nå, at jeg skal ha tre djup under til gulvet her, før at jeg skal klare å... Kjøre denne redstone, som den skal være. Der har vi tre. Så bare drar jeg den bort hit, og der bort hit. Så drar jeg der bort hit, og sånn. Jeg viser dere hvordan jeg bygget av redstone-signalet her. Jeg må bare få opp alt først. Og så der. 1, 2, 3, 4, der. 1, 2, 3, 4, der. Jeg må ta den der, og så kan jeg ta den der. 1, 2, 3, 4. Helt i hjørnet. 1, 2, 3. Ja, helt i hjørnet. Sånn. Da skal jeg bare midlertid det. Satt opp, jeg liker ikke så glad i så glowstone der, men jeg satt opp et par fakler midlertid det. Jeg har satt på null svåning av monster da. Sånn at det er sagt. Så de plutselig ikke får full fast. Men hvis jeg da kvitter meg med dem to, jeg må ha da. Jeg må ha da, og jeg må ha da. Så jeg bytter plass på dere to. Sånn ja. Så det første jeg skal gjøre nå, det at jeg bare skal dra den her bort sånn. Og den her bort sånn, så jeg har noe jeg legger redstone på. Så det er jo ikke sånn, så gjør jeg sånn og sånn, da, sånn og sånn, da, sånn og sånn, da. Hvordan skal jeg gjøre det hjørnet her, det vet jeg ikke enda, det finner jeg ut av nå, sånn. Dere kommer sikkert til å flyte, nå kan dere se hvordan jeg bygger noen redstone her, derfor det er ikke verdens beste ting. Jeg er ikke flink med redstone, så dere vet det. Sånn, jeg skal ha en repeater der, og en repeater der, jeg skal ha den ned der, og jeg skal ha den ned der. Sånn, da kan jeg egentlig bare dra da hit, Kan jeg slå bort den to? Sånn, slå bort den to. Vatten stopper ikke redstone, så det er sagt. Da kan jeg satt på en fakkel der, og jeg kan satt på en fakkel der, så vi har satt den heller der. Nå sjekker vi helt på med. Så, man ned, opp, da har vi lys på da. Kan gjøre det så enkelt som det. Du lyser av, ja, du får strøm av den du. Da altså. Sånn. Jeg må lage noe så jeg kommer meg forbi her da, du kan ikke gå så høyt opp. Hvorfor har jeg satt den der? Jeg har jo ikke noe lys der. Det her, jeg må ha en sånn en. Sånn, da gjør jeg det kanskje mye lettere. Da blir jeg kanskje litt lettere her, ja. Jeg skal prøve å gå for det samme hele veien her, så jeg har det samme systemet hele veien. Da trenger jeg ikke da, eller da, eller da, eller da. Jeg vet ikke, gjør det så enkelt som det. Så, stikker vi og sjekker om jeg har fått lys på alt. Du lyser ikke. Det er på grunn av at du får ikke strøm.
Da får du strøm. Sånn, da har vi i hvert fall en repeater der, så jeg sitter på at du får nå. Sånn. Da har vi fått strøm til alt sammen. Det var ikke hva man skulle gjøre enn det. Det er kanskje ikke verdens beste system, og det er sikkert ikke verdens smarteste system, men det er mitt system. Kan vi vel si, det er mitt system. Første gangen er bygges komplekse redstandssignal. Det er ikke så veldig kompleks da, men jeg er ikke så flink med redstand. Men der har vi det. Det rommet her oppe, som sagt, det sitter enten på et sånn soveområde, eller så blir det sånn. Times, weather clear. Times at zero. Sånn, ja. Det skal enten bli et soveområde, eller så blir det sånn lagerområde. Jeg sitter og tar taket på å lage et soveområde, derfor vi trenger et soveområde. Så det vi kan da gjøre, det at jeg bare bygger ut sånn. Dere har sett hvordan jeg bygger rom nå, så jeg kan bygge til rommet her full fart. Så tar jeg med meg heller dere når jeg har bygget det. Og det er ferdig med det, derfor jeg har slapp ut tilfellet det med veldig masse rare ting her. Sånn. Vi skal kjøre i gang med månene. Du er 11. Ja, folkens, ta over et mareritt og tøm for vann. Det var litt større enn jeg trodde. Det var kjempesvært. Men nei, det var ikke noe tomt at det var det nå. Så her kan jeg faktisk ha det som heter to etasjer. Jeg kan ha et soverom på toppen, og så kan vi ha et lagerom på bunnen. Eller så kan vi ha to forskjellige sovesaler. Det er ikke et soverom, det blir en sovesale. Derfor skal det være en base av noe slag. Det har jeg satt på tanken. Det blir en base.
Det jeg oppdaget her da, at den ble veldig tatt inntil her. Det en blokk som skiller dem her. Det ble veldig tatt, synes jeg. Men, det sånn som jeg må bare få det leve med. Derfor jeg river det ikke igjen også, herregud. Det her var nok styr som det var. Eneste jeg skal gjøre. Det at jeg skal gjøre sånn. Sånn, du blir ikke rørt. Du blir dessverre rørt. Da, nå kommer det vatten igjen, det vet jeg, men... T/satt null. Eller ikke, det kommer ikke vatten. Nice. Sånn, lys der, lys der, lys der, lys der, der, der. Litt ned i bunnen her, så vi ser litt. Ja, det forsvant en blacksprit her da, det gjorde jeg, sånn. Så, vi har et kjempesvart rom vi kan bygge med. Hvis vi skal ha to etasjer, så er det fire. Så tenker du... Oi, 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 hva gjør nå, hva gjør nå, hva gjør nå? Du skal dele. Sånn. Det må være for seg selv. Så kommer det... Da blir det et vanlig steintak oppå der. Det blir... den her. Det skal bare stå sånn. Det blir 1, 2, 3, 4. Der. Der. Og så får vi 1, 2, 3. Der. Så. Da har man link der og signalet der. Nede her. Her har vi hula til og med. Ikke det at det gjør noe, vi skal trenke den. Vi kan faktisk få tre etasjer her. Tror jeg. La meg se noe. Tak. Det er på dratt det taket her ut sånn. For her oppe så kommer det sånn. For det er, så har vi kanskje et trapp midt på her, så går det ned trippra, trippra, trippra. Trippra, trippra, trippra. Det er hit. Kanskje to. Jeg må gjøre kanskje noe ut på utsida her, men... litt sånn der, så har vi tak der. Rommet, jeg tror vi dropper det, jeg tror vi bare har to etasjer, det er lett av det. Sånn, slipper jeg å stresse alt for meg. Men her har vi da to ro, eller to sovesaler, så vi skal bygge opp neste episode. Skal ikke gjøre noe før den tid. Sånn. Så her har vi det. Ikke glem å abonner på kanalen, folkens. Ikke glem å like videoen. Så snakkes vi i en annen episode. Over og ut fra Martex.